Halla folkens, navnet Tommy Boy, og velkommen tilbake til Borderlands 2. Vi fortsetter på Captain Scarlet and Her Pirate's Booty DLC. Let's continue. Yeah. Er det her oppe, eller er det der nede? Jeg skal der nede, ja. Hva? What the fuck? Okay. Get more sand skiff parts and you'll be on your way to Captain Scarlet and the Lost Treasure. How fun that you'll be leaving me alone. Hva faen det jævla merkelig han fyren her, altså. Jeg sa det i forrige del at han må ha festet opp dabbe folk. Jeg vet ikke om de er dabbe fra før, eller om han har drept disse folka og hengt de opp og puttet en sånn jævla spiker på dem, det vet jeg ikke. Men det må vel være... what the fuck? Nei, jeg vet ikke, ass. Hey, how you doing? They call me Jocko the Joker. I'm a laugh a minute. Hey, what's the difference between a skag and a lack of water? There isn't one, because they'll both kill you. Ew. Oh, he is a cut-up. Oh, gosh, Jocko. Jocko borrowed one of my pressure regulators for one of his comedy bits the other day. Find it, and it is yours. What the fuck? Okay, skal vi se, den er rett der oppe, hvordan... Kan jeg bare hoppe litt på deg, eller? Får jeg lov til det? Takk skal du ha. Åh, for faen, hva brukte han til å hoppe opp dit, da? Ja, men da så. Da er det oss her også en del. Da mangler vi bare den siste delen, da. Er den veldig langt unna, eller? Nei, det er ikke det, vet du. Det er på enden av den brua her. Men jeg må bare si en ting, at du er en jævla merkelig fyr. Bare se på det der, da. Jo. Han må, ja, som jeg har sagt, jeg har sett han i det Telltale, Borderlands Telltale-spillet. Der husker jeg han fra. Også veldig merkelig fyr i det spillet. Så hvis jeg hadde spilt Delt Scene først, så hadde jeg skjønt at det var her han var fra da, men... jævla, ja. Se, dette er den under meg nå, liksom, men det er det, vet du. Ned her. Regner med det. Sup, dude? Why, hello, person. I'm feeling very good today, and not dead from thirst. How are you? You've met Lionel. How are you, Lionel? Not dead of thirst. Ha, ha, ha. Oh, tell me about it. How is your family? Well, they... That is a great story, Lionel. Well, they... I believe he has an engine capacitor stashed somewhere nearby. It's yours! Ja, er det ikke den der, da? Kan jeg... Hva? Skal jeg skyte ned, eller? Kan ikke gjøre det, altså. Kan jeg kutte... Skal jeg prøve å hoppe for det? Jeg prøver det. Hardcore parkour! Ah. Hva? What the f... Kødder du, eller? Han bare tok en! What the f... Han bare tok den! Jævla rassøl! Jeg rakk den akkurat ikke heller, da. Det er sikkert ikke meningen at jeg skulle klare å ta den i lufta der, da. Vi må nok slåss mot hva noe enn det her er for noe. Sandworm Queen. What's up, Sandworm Queen? You disgusting piece of shit! Fucking bitch! Ok, ja. Det gikk fort. Det kan ikke ha vært en boss det der, ass. Du har alt du trenger for å rebuild sandskiffen. Jep. Bare tenk de lovelige menneskene av Oasis. Det er bra at vi har så mye vann. Ellers måtte vi døde av dehydration. Please, attach those parts you retrieved to the sandskiff. Then you may scan it and summon one from any catch-a-ride machine. Oh yeah! Da kan du bruke catch-a-ride-greien også da. Nice. I like it a lot. Ok, la oss putte på de delene vi har fått tak i. Der, og så skal det være en... Der, og så skal det være en...
Det siste skal være bak der, ja. Digiscanner into the catch a ride system if you want. Okay, I'll do it. Push the button. Ooh. Ja, det skjedde i den ene Borderlands DLC-en vi spilte for det første spillet. Before you go off to meet Captain Scarlet though, you must return to me. Must return. God damn it. What? Hva er det du skal... Fikke... Er det mer creepy ting du skal si til meg nå, eller? We're still best friends, right? No! We have never been best friends! You're a creepy son of a bitch! Det er sikkert bare noe dumt han kommer til å si nå. Jeg bare vet, ass. Jeg hadde ingen grunn til å kalle deg tilbake. Jeg bare enjoyed your presence. Han var det jeg sa. Han bare likte at jeg kom tilbake, liksom. I just like your company! Prepared, you can finally head out to Wormwater and find Captain Scarlet. Han har enda et sånn sidequest, da. You should sail out to meet her in your sand skiff. Much work for you today, my friend. Yep. I'm sure he would love it if you could give him some piratey prosthetics. Teeth, peg legs, things of this sort. Vent litt da, jeg skal bare plukke opp de her også. I used to be a sand pirate around these parts, but I don't want anybody to know that. Her old ship is just outside of Oasis. I need you to scuttle it and erase any evidence of the creepy stuff my Gram-Gram used to do. Go get the explosives I stashed for you. Den første settingen hun sa, så hørtes det ut som hun var sånn skikkelig sånn der, oh my god, alright. Yeah, det hørte ut som hun var sånn, men når hun først pratet litt videre, så hørte det ut som hun pratet sånn normalt, men jeg bare liksom, å herregud, ikke si at hun prater sånn. Ok, la oss se hvilken type skins har vi her. Se, vi har en i rosa, vi må ja selvfølgelig ha rosa. Hallo? Og så har vi masse forskjellige, vi har sånne. Ok, så... Rakett, harpoon. Nei, vi må ha rakett. Deploy. Ok, så der du kjører det greiene her, det er skyte. Ok, der skifter jeg. Hvordan, jeg husker ikke hvordan jeg kjører det. Jo, jeg må holde frem, stemmer det. Ok. Ok, I got this. Det kan være at det går litt gærent med en gang, men ja. Ok, så jeg har en god del side missions. Skal vi se på main mission. Hvor faen er main mission dette her, ja? For da skal jeg reise. Hvor er det på kartet? For da skal jeg gjennom en portal, ja. Men vi har en god del oppdrag her i Oasis, så vi kan jo gjøre det først. Pick up explosives, collect gold teeth. Ja, kanskje starte med det da. Finne litt gold teeth og shit. Er det boost på den her også, eller? Så kikker jeg bak meg, og... Ok, jeg vet ikke om... Jeg tror ikke jeg kan kjøre der, ass. Kjører vi gjennom... Åh, unnskyld meg! Vent da, må jeg inn der? Jeg må det, vet du. Unnskyld! Jeg må liksom bare... Ok, da parkerer vi vår nydelige kjære her. Den var litt tøff da. Den var litt tøff, må jeg si. Getting some of that ammo. What's up, motherfuckers? Shut up. Oh shit. Sabet! Jævla lasersikte. Yeah. Take that. Jævla masse du der, det var der oppe, ass. Fucking stab it. Innskyld meg. Ok, jeg kaster den her ned. Turret, do some work. Den jævla bak her, er det ikke det? Der er du. Yeah, take that. Gjemte seg bak her da, hva faen.
Yeah! Du gjør all jobben for meg, liksom. Jeg trenger bare å gå og plukke opp... plukke opp alt det greia der. Nå prøver jeg det hagla, da. Boom! Yeah! Var det jeg hadde, eller? Ja, men da så. Det gikk veldig fort. Getting that shit. Jeg skulle ha prøvd å ta glad på han siste duden der, i stedet for å sprenge opp den greia som var ved siden av han. Ja, ja. Se. Kan hende vi må på flere steder og plukke opp litt mer gulltenner og sånt nå. Jeg tror ikke det jeg mistet nok. Jæklig, ja. Sykt masse relics. Da, det er noe her nede også. Er det flere jeg virker på? Ja, det er den her. To greier var det her. Han må vel begynne å prate med... Jeg er vel egentlig ikke så veldig overrasket over at han prater med dabbe folk og sånt nå. Ser ikke ut som at det er en dude som har så masse venner, og da... måtte han gjøre det, ja. Fortsatt veldig sykt. Fortsatt en jævla rar fyr. Det var ikke så veldig bra damage på den her, altså. Oh, what? Når han slår deg, så får han... Oh, wow. Ok, det er ikke bra. Det er ikke bra. Det er ikke bra. Det er ikke bra. Kasta turreten. Shit. Ow. What the f... Faen, er du skyter på, turret? Det er jo ingen her. Det er du drar på der, men... Vi må ta det opp og så se på det senere, tror jeg. Au! Stabber! Fucking asshole! Ganske bra den SMG'en her, egentlig. I like it. Falt noe greier ned her, da. Og da har vi de tenna vi trenger, da. Nice. Se om det er noe annet spennende her oppe, da. Det må jo være det. Eller? Ok, ja. Something nice over here. Wow, wow. Det må være en kiste her, eller et eller annet sånt nå. Her er vi et dass. Med noe skjold som ikke har plass til. Her er vi, skal vi se. Skjoldet mitt er på. Kan vi gjøre sånn for så vidt også. My shield. 3179. Det er jo ganske bra. Den, vent da. Ja, for den, jeg liker ikke skjold som reducer max health. Jeg synes det er litt bullshit. Så den greier ikke å ta, men skal vi se hvem av de er som får mest for, da. Det er den, ja. For da tar jeg den, så selger jeg den. Så blåser jeg i resten. Skal vi se, og der hopper jeg rett inn i et dødt like, ja. Det er supert. Er det en sånn maskin jeg kan selge litt shit her nå, før jeg tar et nytt upside mission? Reload speed er alltid nice, så har jeg litt bedre på. Vi kan jo for så vidt stikke tilbake der, da, og så selge litt rane. Før vi tar neste oppdrag. Ja, det var ikke egentlig noe vits å legge noe... noe sånt der når jeg skal tilbake. Let's get back in our awesome vehicle! Out of my way!
Ok, ja, der vet du. Perfekt landing. Skal vi hoppe opp her da? Aha, kom igjen da. Motherfucker! Kødder du, eller? Det er en jævla stige her da. Der, ja. Siden det skal leveres tilbake da nå. Trust the gun at your side. Jævlig, det er 3004. Jesus! Og den er 1000. Hva er det den er for noe? Den explodes like a grenade, ja. Critical hit damage. Det er ganske bra, altså 800... 800%. Det er ganske bra, ass, men... jeg har så mye shit. Ammo capacity for various ammo types. Nei. Action skill, no. SMG, no. Skal vi se hvordan er den. Har jeg ikke en sånn, da? Den jeg har er health regeneration. 10%, max health. Jeg tror faktisk den er bedre. Da skal vi se hvis vi tar og compare de etterpå. Den kan ikke jeg bruke engang. Den har jeg ikke løst på. Da var det enda en... Ok, så... Vet du hva, jeg tror vi skal ta det her i neste del faktisk, folkens. Hvis du likte det dere så, og gleder deg til å se mer, så definitivt legg inn en like. Det setter jeg utrolig pris på, og det hjelper kanalen utrolig... utrolig mye. Ja, ok, ja. Og hvis dere likte det dere så, og gleder dere til å se mer, så definitivt legge inn... Nei, det sa jeg akkurat det. Hvis dere har lyst til å se mer av meg, hver eneste dag, så kan dere abonnere. Det var det jeg begynte å si. Så, ja. Vi prates i neste video, folkens. Ha det bra.